Slav Samolai bak der er ferdig. Hvis denne gruppa går inn, så er det altså den som kommer først i mål av Larsson og Maric som vil ha den gule trøya. Vil man nå satt i front, eller sitter i front på denne gruppa? Lars Petter Nordhaug sitter en 10-12-13 ryttere bak Alexander Kristoff. Det er ikke noe 1 kilometers skilt her i dag, og det kan kanskje forvirre rytterne. Vi har fått en melding om at smal vei, bratt grøft, ingen 1 kilometer portal i dag. Byttet ut med et lite veiskilt. Ja, det holder veiskilt, går. Ja, så lenge det er skilt. Gustav Larsson, 1,5 kilometer igjen. Samolai bak der sliter med å holde følge, det gjør også Steff Clement. Mens Maric ser ganske sharp ut. Ja, det er kampen mellom Maric og Gustav Larsson så langt om den gule trøya. Og så er det Steff Clement. Nå har han ladet batteriene litt bak der, som øker tempo. Det gjør at det må bli et taktskifte fra Gustav Larsson også. Ja, Maric er ferdig. Maric er ferdig. Smukulis, han er litt usikker om han skal vente og håpe. Han vet jo ikke 100% at Alexander Kristoff er bak der, men han regner jo med det. Ny mant i rutter som går. IAM, Mikael Olsson. Det er Jérôme Bognier nok en gang for Vanti. Kommer han opp, så er han en meget, meget god spurter, Bognier. Kan altså gå gul trøye til Sverige, til Småland, til Gemla i Växjö kommune. Hvor også Per Lagerqvist kommer fra. Nå er det... Spiller det kaldt spill her, synes jeg. Smukulis velger å være med. Det er fortsatt... Steff Clemens, det er Gustav Larsson, det er Sepp van Marke, det er Gatis Smukulis. Og nå kommer de opp bak, det er ikke langt for Bognier nå frem til kvartetten i tet. Og det er tungt opp, det er motvind. 1 kilometer igjen, det var ikke så gærent det merket der. Nei, det får de scoring på, altså. Ja. Steff Clement, Gustav Larsson, Sepp van Marke og Smukulis. La oss si det er 10-12 sekunder da. Og det kjøres desperat der, hvis ikke de er i... Nei, det er mer enn det, faktisk. Og da tenker jeg på hovedfeltet, og ikke de som måtte slippe denne gruppa her. Jeg synes det er overraskende bra med folk som har tatt turen opp. Nå er det litt surt vær, men folk fra Løten, de tåler en støyt. Både her og der. Det var kanskje de som deltok i 17. mai-rennet på ski som har blitt igjen. Nå begynner vi å vente rundt siste svingen. Blir det Steff Clement, blir det Gustav Larsson, blir det Sepp van Marke, eller skal Gatis Smukulis, som egentlig bare er en påpasser her nå, i håp om at Kristoff skal komme opp i det feltet bak der. 400 meter igjen. Og nå kommer feltet på bak. Ja, det tror jeg ikke er tids nok. Maric har fått følge av Bognier. Det går altså mot den gule trøya på Gustav Erik Larsson, svensken, 33-åringen. Har en tredjeplass som best i Ringerike Grand Prix for 12 år siden bak Mats og Gabriel. Her går Sepp van Marke ut i en kraftspurt. Det er ingen som klarer å følge. Sepp van Marke, Larsson prøver, men det blir etappeseier til Belkin. Og Sepp van Marke, rett og slett en overlegen sluttspurt. Gustav Larsson nummer 2, Gatis Smukulis blir nummer 3. Så kommer Steff Clement og er fornøyd med den fjerdeplassen. Og så kommer da for Vanti, er det Bognier. Vi skal oppsummere alt når vi er tilbake om noen få strakser.